It's early Christmas morning when Santa rolls out of bed. He rubs his tired eyes and lifts his weary head. He knows the day before him from so many times before. It's what he loves the most and will do forevermore. Oh, but no one's ever thought to ask what's in his heart. And if even Santa Claus has hopes and dreams. Good morning. Hæ? Så god morgen, heter ikke God morgen, bloggen. I dag det julaften, og jeg har fått besøk av Junisen. Her har jeg fått en Mawa, altså jeg har fått en candy cane. Jeg har fått en potetkull, Smarties. Jeg vet det. Takk, Junisen. To ask what's in his heart. And if even Santa Claus has hopes and dreams, just for one day. Oh, ja, i full strekk. Det var ikke mye igjen der da. Nei, jeg setter på litt til. Ja. Min mamma med kaffe. God morgen. Og god jul. Ho, ho, ho. Julenissen har vært her. Ja. Strømpa hang ikke på peisen, men den hang på terrassedøra. Så det er sikkert fordi at det ikke var noe krok i pipa. I dag har vi et skikkelig program. Nå har vi akkurat spist frokost, og så skal vi bort i en julegrøt-selskap med masse mennesker. Ja. Vi drar alle sammen. Vi kjører på oss, jeg. Jo, og mandelen, eller marsipangrisen, den skal jeg ha. Så jeg har tatt med meg Henning og broren han, sånn at vi da er tre om å få den mandelen. Det betyr jo at du har faktisk oddsen er jo mye høyere for å få denne her mandelen, for jeg har aldri fått den før. I år skal jeg ha den mandelen, jeg skal ha den marsipangrisen. Får jeg ikke den marsipangrisen, så får jeg ikke noen marsipangris før det er søndag og alle butikker er stengt. Det blir utrolig spennende. Det er liksom thrilleren i dag, det er den der mandelen i julegrøten. Ja. Men det er bra grøt, hva heter det her? Grøtlunch? Julelunch. Julegrøtlunch. kommet hjem igjen, vi sang litt sanger som dere så. Vi skulle spille. Jeg må redigere bloggen, jeg. Nå er klokken 16:30. Får vi snart besøk. Jeg og pappa har kommet oss i Finstad, men nå er jeg ikke fokus. Jeg har røde roser i skinn. Åh, søtt. Mm. Nå har vi fått på oss finstasen. Ja, vi kan akkurat fokusere så veldig på... Ja, er du klar for en fin kveld? Ja. Hvor langt du tar det før vi skal spise før de andre kommer? Det er cirka en time til vi spiser, faktisk. Ja, eller tre kvarter. Så det er cirka to timer til gaver, da. En halvtime til de kommer. Ja. Jeg legger til deg gaver. Først så skal vi vaske opp for hånd. Det er en tradisjon i jula, du vasker opp for hånd. Ja, men du får gjøre det da. Det ser så fint. Litt.
teller. Nesten skulle tro det var fra Kroatien. Nei, så fint. Ja, så kom han og ødela. Ja. Jeg kommer med. Vi filmer TV-en her. Pappa ville at jeg skulle filme bordet. Ja, fint det. Ja, det ser jo greit ut. Ser fint ut det her. Så er det juletre, ja. Ja, det er fint. Å, det mangler lyspære i, ute i hagestua. Ser du nissen? Ja, det er nissen i hagestua. Ja, ja, ja. Ja. Står han der? Ja, der mangler det et par lys. Jeg mangler en lyspære. Ja. Så, hva er problemet? Nei, den søppelkassa er jo... Går ikke søppelkassa opp? Nei. Denne her? Ja. Hva er det som er problemet? Dette er svart oppi her. Sånn. Hent denne, så skal jeg få denne oppi. Ok. Ja, takk for... Slutt da. Nå skal du inn og spise julegrilleribbe. Nei. Så synes han at han vitser litt av en mann. Hva synes du om maten, Thomas? Ja, den er god, den. Ja. Veldig godt. Hva synes du om maten? Jeg sitter der og knipser. Nå er vi ferdig med julemiddagen. Nei. Ikke så lyst. Skal vi ta den der? Nei. Nå skal du pakke. Hvem dere pakker her? Så jeg pakker der. Ja, men det er det vi skal ha mot å ha graden i, jo. Ja, men det kan vi ha i en bærebuss. Ja, da er det Henning, da. Da får jeg noe... Da tar jeg som åpner fra bommet. Ja, ta og gjør det, og se om du også får bursdagspenger. Ja, jeg har fått det, ja. Har du fått bursdagspenger? Ja. Jeg gleder meg til å prøve det. Skal vi ha noe... Jeg har fått et par flotte sokker. Også en skattekiste. Ja. Også har jeg fått et lite julekort, da. Da er det min tur. Pappa, hva slags julegave har du fått av meg, da? Å, jeg fikk en bourgogne. Hotes cottes de bougne. Grande cavé. Det er fra 2015, faktisk. Det er en veldig bra bourgogne. Best før 2015. Ja, da har du gått til på dato. Har du fått enda min, pappa? Hva er det for noe, da? Det er ikke samme vin, for denne her var teipet på en litt annerledes måte. Oi, oi, oi! Å nei, guri Molla, er dette hvitvin, eller? Ja, og hva heter den? Woodside Park? Ja. Adelaide Hills Pinot Noir. Pinot Noir. Hei, nå har jeg fått tilbake av Ole Martin, som er bestkompisen min. Har du kompiser? Ja, man heter kompiser en annen. Ole Martin, det er han der, ja. Vi hadde en gang også, nå er jeg bare mann. Her er det ikke sånn... Nei, men... Adidas. Jeg har en hvit som er svart logo på, så det passer jo fint. Ja. Du har eneste å myte på, har jeg sett. Du får jo ikke brukt begge to samtidig. Nei, men det... Så kan du låne den ene, da. Og blokke den ut for. Det er min tur, da. Sånn takk, det her passer ikke meg, jeg er litt... Dette var til Henning fra Gro, pappa og barna. Det var en bok jeg ønsket meg. Det er kanskje sånn bok jeg klarer å lese. Det er det. Fint papir, da. Det skjønner jeg. Oi! Første vatt. Jeg har fått 500 kroner. Og så har jeg fått en kjempefin. Det var derfor du spurte om jeg likte det. Ja, jeg har søpt at du kjøpte den, da. Hundreds? The Hundreds? Det er det, ja. Yes. Den er kjempekul.
men det er herlig. Tusen hjertet takk. Den skal det. Skal du se så fint du sitter da? Ja. Hadde jeg hatt sånn rumpe, skulle jeg hatt sånn bukse også. Jeg skulle tatt bukse tenkt på. Den var god. Hva har du fått nå, pappa? Oi! Ja, det er en sånn grønn, en... Ja, det er jo en... Prosecco. Hva får du med? Valdobbiadene, det er den grønne Valdobbiadene. Superior, heter det. Nei, ikke uten å ut av det. Da er jeg til Henning fra mamma. Ja, det er nok bestikket. Ja, det tror jeg. Bra, det er bestikket du også. Oi! Det var jo den jeg ønsket meg. Hva da? Lite stativ, hva er det? Helt nytt... Webcam. Det var kjempebra. Det er ikke stativ, nei. Tusen takk, mamma! Men, det er pølser, og også... Det er... Den ene er til deg, da. Den andre er til... Hva er det? Hva er det for noe? Og dette her der? Ja. Nei, det tør jeg ikke si der, i denne boksen der. Nei. Du setter tilbake ikke av, ja. Åh, det her var en fyr bilde. Jeg gjesper som gris. Herregud, hva er det her for noe? Åh, en sånn gullpakke. Den her var kjent. Er det parfyme? Er det så skjev, er det? Hva er det skjev? Du kan jo spare til bare kanskje min virke, da. Det er bare... Nei, det var for heldig, da. Det er like bedre. Ja, det er det. Ja. De har nødvendt seg på å si. Nei, det var veldig snitt av dere. Ja, så de bare mangler. Jeg har fått pakket fra mamma. Og det er en genser. Det var helt helt fascister da. Nei! Den er jo så fin! Det ser som en sånn arbeidsgenser på PostNord eller noe. Den der jeg sier så fint. Nei, det er ikke PostNord, det er North Face. Ja, men... Jeg har kjøpt masse genser på jula, jeg. Det er ønsket meg. Jeg er glad i den. Den er ganske deg, den. Ja. Den var fin. Hva er det du har fått nå? Er det iPhone X? Nei, det må være lurepakke. Er det iPhone X? Den er plast, da. Nei, fy faen. Er det iPhone X? Ja! Kan jeg få din, da? Da er det til Henning fra Thomas og mamma. Hva blir den på en offer, da? Nei, men. Du gikk inn hjem igjen. Har du kjøpt... Jeg trenger den. Jeg trenger den til Mac-en min. Det har ikke mye plass. Det er ekstern harddisk, ja. For terabyte. 1 terabyte? Ja. Jeg har to sånne skjærelser til bøker. Ja, men det var jo kjempegreit, takk skal du. Det er veldig ordentlig å ha. Den er fra Tante Oti. Da var pakkeåpningen over. Jeg har holdt en masse fine pakker. Jeg viser ikke alle dem, i hvert fall. En god del av dem. Det var en veldig hyggelig kveld. Nå har jeg fått på meg genseren fikk av pappa. Og så har jeg fått på meg bukser fra Junkyard. Veldig hyggelig kveld. Ja, jeg tror vi kaller det ferdig der, ja. Nå har det vært en flott dag. En flott desembermåned. Og det, med det så betyr det også at disse bloggene her, de er ferdige. Men jeg vil takke for et fint løp. Ikke minst, det har vært veldig hyggelig og digg å kunne vlogge litt igjen. Kanskje blir det mer... Men takk til pappa for den gøtten her forresten. Uansett. Vi ses igjen på nyår, folkens. Nå tar jeg en ukes pause, så kommer det masse videre igjen på nyåret. Ja? Ja, det er flott. Vi ses da, folkens. Takk for nå. High five.